Da skal vi se hvordan vi lager konvektiv nedbør på en enkel måte. Vi skal se på selve skydanningen og nedbøren, og så ser vi litt på trykk og vind knyttet til dette her til slutt. Men aller først må vi skjønne litt av det begrepet der. Hva betyr konvektiv? Jo. Konvektiv, det betyr at vi har en vertikal sirkulasjon, sånn som det der. Vi skal luften opp og slippe den ned, akkurat som i konveksjonsstrømmen i manten. Men vi må ha en motor til å løfte den lufta vår. Og motoren er sola. Sola sender ut stråling. Strålingen den treffer bakken og varmer opp den. Bakken er ofte mørk og tar til seg eller absorberer strålingen godt. Den varmes opp. Og når bakken varmes opp, så vil bakken begynne å varme opp lufta som ligger rett over bakken. Det er den blurringen du ser i lufta rett over mørk. Det er en mørk asfalt på sommeren. Så lufta som ligger over her nå, hun vil varmes opp. Og det betyr at det begynner å utvide seg samme luftmengden, men den vil ta mer plass. Så den ekspanderer. Og akkurat som når du fyrer av en oppblåsbar redningsvest under vatten, så stiger du opp fordi at samme massen din tar mer plass, og da vil du få oppdrift. Så lufta her nå, den begynner å stige. Og da vil den utvide seg enda mer, fordi at trykket rundt avtar, og da vil denne ta enda mer plass. Det samme lufta, men tar mer plass. Så vi får altså en transport, sånn som det er. Trykket avtar oppover, og da vil også temperaturen avta. Så på et eller annet nivå her, så vil vanndampen inn i lufta her begynne å kondensere, og da får vi dannet en sky. Så det er altså, skya er bare lufta som kommer ned tilfra, men hvor vattnet har skiftet fra å være i dampform til å være i begynner å bli i væskeform. Kondenseringen er i første omgang bare pittesmå dråper. Veldig små dråper. Og det er dem vi ser som sky, altså. Vanndamp er jo gjennomsiktig. Trykket avtar videre oppover, sånn at lufta kan ta enda større plass, og det ser vi på lufta, eller skya. Den begynner å utvide seg litt utover. Den begynner å få en sånn form som en sånn stor blomkål. Det blir kumulussky. Den kan gå ganske høyt, den kan gå helt opp mot stratosfæren. Og avhengig av hvor i verden det er, så blir høyda forskjellig. Så, i skyene så har vi masse små dropper. Når du får mange nok av dem, så begynner de da med tilfellige bevegelser å krasje sammen og lage litt store dråper. Dråper som blir så stor at de ramler gjennom den stigende lufta opp. Løfter opp, klarer ikke å holde igjen de store, store tunge dråpene. Og den ramler gjennom. Og ned igjen. Og dere der kan bli en veldig kraftig nedbør, for det er her som er den konvektive nedbøren. Så de ramler tilbake til bakken igjen. Det kan vi se over ekvator, som er regnskurene i en regnskog, eller de ettermiddagsskurene vi får over innlandet i sommer og på
på sommeren i Norge. Så det var nedbøren, og så skal vi se litt på trykk og vind knyttet til en sånn konvektiv nedbør. Vi bevarer skyene våre bare for å minne oss på at det her det konveksjon. Og så skal vi nå se bare på den luftstrømmen. For her fikk vi altså en luftstrøm oppover. Lufta beveger seg oppover fordi at den tar mer og mer plass, mer og mer opptid, så vi får altså et ordentlig løft av luft oppover. Men etter hvert så om temperaturen avtar med høgda, så vil jo også lufta avkjøles, og den vil ramle ut på siden. Lufta forsvinner jo ikke ut i verdensrommet. Så, bare... Sorry, Ola. Ta litt pause. Så, lufta går ut på siden av den her heisen her. Og nå er det såpass kjølig at du begynner å ramle nedover. På begge sidene, eller i rundt hele der heissjakta her. Så de personene som står her, vil nå oppleve at lufta over dem står og presser nedover. Det fylles på med mer og mer luft over dem, så det betyr at luftmassen over her blir litt for høya, så her vil du oppleve et høytrykk. Her derimot, så kan det jo se ut som at det tømmes for luft. Det å lage vakuum er jo nok litt heavy, men det blir mindre luft over i og med at du lufter opp, så her får vi et lavtrykk. Så den lufta da, som på vei ned der, den vil jo da etterfylle det løftet der. Dermed så vil det blåse inn mot den heisen, så da får vi den konveksjonen vi snakket om. Opp. Og ned. Opp. Og ned.